Det kaldt ute, men inne det lunt og godt. Den fuglen her, den vet å kose seg. Her sitter den I en svær, behagelig godstol og leser en bok og sitter med teppe over beina og har hvilt føttene på en lav krakk. Den boka, den har et brunt omslag og så bokryggen rosa. Teppet, det har et rutete mønster, så den har firkanter I rosa og hvitt. Krakken, den har et grønt sete, og det en veldig lav krakk, så det ikke så, så stor høyde over bakken. Denne lav krakk med grønt sete. Og ser jeg at det frynser på det teppet, det rutete teppet som fuglen har over beina. Det teppet rekker helt ned til gulvet. De frynsene, de rekker helt ned til gulvet, hvor det ligger et teppe. Det et gulvteppe. Så det her et ullteppe med frynser. Et rutete ullteppe med frynser. Og her så ligger det et lite blått gulvteppe. Fuglen har fyrt opp I ovnen. Her står det en sånn smijernsovn. Og der så har fuglen tatt noen av disse grenene og kvistene og lagt det inn I ovnen og så tent på. Så det fyr I ovnen. Her det flammer. Så det godt og varmt inne I denne leiligheten. Og på toppen av denne ovnen så det en slags kokeplate. Her står det en kanne med vann som står og holder seg varmt. Så det nok den kanna som fuglen har brukt for å lage te. Og her så står det en kopp te med noe sånn. Et eller annet godt. Kanskje det pulverkaffe. Det vet vi ikke. Men det står en tekanne, så vi kan si at det te. Så den koppen, den tekoppen, den står på et lite bord som står ved siden av stolen. Og på det bordet så det en liten duk, en hvit blondeduk. Så vi har teen I koppen, og koppen står på duken, og duken ligger på bordet, og bordet står på gulvet. Det henger noen håndklær over ovnen, så de henger nok til tørk. De ligner litt på den blonde duken her, men de firkanta. Jeg tipper at håndklær. Så kanskje fuglen var ute I snøen og hentet ved eller noe sånt. Og så ble den veldig våt og måtte tørke seg. Og her så henger disse håndklærne til tørk over den ovnen som god og varm. Så det det. En fugl som virkelig vet å kose seg.